fulgte langs en pressvei. Han møtte folk som gjorde nær og lo. Så vers og rim kan inn og gro. Men han laua seg et rike tål i stenrød. Han så det store i det små. Gjorde plass og tøm få. Som lønte litt på siden. Han skilte rett ifra fel, så selv den minste fikk sin del. Sørge for at han gikk opp kabalen.
ytterst i verden, ytterst i vest. Kan hende du seiler de skute, kan hende du seiler tilfeldig som gjest, kan hende du går der i rute. Uansett trenger du et punkt som fast, der du frakter de skjøre last. Det nok at det står der og brenner, en trofast gammel venn. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. Ei lampe som gløder i mørket og loser deg ut og frem. Som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Vår Herre han sa det da jorda vart til, la det bli lys, og det ble det. Så sette han sol og måne og stjerne opp sånn at vi kunne se det. Men de som han glemte i skapningens gry, var alle de som er dømt til å fly på havet i vær og vind, når skodde og mørke satt inn. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Signal om riktig lei. Ei lampe som gløder i mørket, og som loser deg ut og frem. Som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg. For håp og drøm, helst skulle vi la det bemanne. Der skarven flyg og der seien svøm, ute på kanten av landet. Et hus i havet som står han av, og gjør en seiler så glad, så glad. Og roper så sjøen skvett, jeg vil. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. Ei lampe som gløder i mørket, og som loser deg ut og frem. Som tar deg bort og hjemmefra, men også.
har en dröm om att komma hem till dig framtiden och bor. Har en dröm om att finna fram över en mörklagd jord. Snart stiger solet sted i öst. I natt har ingen gett ett svar. Det finner sig fattig tröst, drömmen du alltid bar. Har en dröm om att höra till i en vardag tyst och grå. Har en dröm om att allt över finna en väg och gå. Snart stiger solet sted i öst. Allt vill vara som det en gång var. Det finner sig fattig tröst, drömmen du alltid bar. Ett dygn går förbi, du lever på långt och kostbar tid. Men sitt hjärta slår och dagen går och går. Har en dröm om ett annat land och en längsel öm och stor. Har en dröm som är skrift i sand, skreven med stora ord. Snart stiger solet sted i öst. En världen väntar kall och klar. Det finner sig fattig tröst, drömmen du alltid bar. Na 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 i natt har ingen gett ett svar. Det finner sig fattig tröst, drömmen du alltid bar.
Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vi er samlet her for å ta avsked med Gjermund Eggen. Og sammen vil vi overgi Gjermund i Guds hender og følge ham til det siste hvilested. Så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. La oss først be. Herre vår Gud, hos deg er livets kilde. I ditt lys ser vi lys. I deg er det vi lever, rører oss og er til. Bevar oss i liv og død i din kjærlighet. Ved din sønn Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Gjermund var født 5. juni 1941 og vokste opp på gården Egga i Hylleråsen sammen med tvillingbroren Jo og storesøstrene Jorunn og Magnhild. Mor Sina og far Per, i lag med bestemor og bestefar, utgjorde tre generasjoner. Tvillingbrødrene Gjermund og Jo og nabokameratene fant på mye hyss, fantestreker, i barndommen. Noen piltsekker som gikk på grendeskolen i Hylleråsen annenhver uke og hadde Paul i Oppgård som lærer. I frikvarterene om vinteren passet de på å være så langt opp i bakken som mulig når det ringte inn, så nedturen skulle bli så lang som mulig før timen begynte. Faren Per var i tømmerskogen, og Gjermund var allerede med i 12-13-årsalderen og hjalp til i skogen. Allerede slik ble grunnlaget for senere skikarriere lagt. Gjermund og Jo konkurrerte om alt, til og med om hvem som kunne drikke en flaske tran på kortest tid, da noe også kom i retur. Mor Sina sto ofte mellom guttene som nøytralitetsvakt. Etter hvert ble det mer systematisk trening. Gjermund gjennomførte sin militærtjeneste i skijegertroppen i Hans Majestets Kongens Garde. Og tvillingbrødrene var sammen i alt, og var til god støtte for hverandre i starten av både livet og skikarrieren. På skilandslaget fikk Gjermund Kristen Kvello og Oddmund Jensen som trenere. De la godt merke til talentet og la godt til rette for videre utvikling. De knyttet sterke bånd som varte livet ut. Gjennom landslagssamlinger og konkurranser i både inn- og utland utviklet Gjermund seg til en særdeles god langrennsløper og var klar for større utfordringer. Gjermund var i toppform i 1966. Under NM vant Gjermund 2 individuelle gull, og ikke minst, noe som Gjermund var svært glad for, tok han gull på stafetten sammen med Jo og Jon Harviken. Under VM på ski i Oslo i 1966 tok Gjermund 3 VM-gull, både 15 kilometer, stafetten og 5 mila. Gjermund ble det store midtpunktet, og etter VM ble han skikongen, og alle ville ha en bit av ham. Gjermund var en av dem som personligheten overgikk prestasjonene, selv når de i seg selv var unike. Minst like viktig som heder og gull var vennskapet med skikameratene. Spesielt ble vennskapet med Harald, Odd og Ole nært og viktig, og varte livet ut. Så viktig var skivennene for Gjermund at han i 1978 inviterte flere av skikameratene for treff. Dette ble en årlig sammenkomst, kjent som skiveteranene 1978. I fjor feiret klubben 40-årsjubileum. Gjermund var limet som holdt oversikt, og ringte alle og gratulerte på bursdager. Gjermund ble også tildelt sportsjournalistenes statuett som årets idrettsnavn i 1966, og han mottok Morgenbladets gullmedalje og Olavsstatuetten det samme året. I 1968 ble han tildelt Holmenkollmedaljen. Etter VM i Holmenkollen i 66 reiste langrennsgutta rundt i Norge på karusellrenn. Gjermund var med til Tromsø, der de bodde på Grand Hotel.
og utenfor hotellet skulle det tas bilde av langrennsløperne. Bare hvis hun i resepsjonen ble med, krevde Gjermund, som hadde fattet interesse for den vakre Tromsø-jenta Anne, som jobba i resepsjon. Og Anne ble med på bildet, og etter det ble det mange kjærlighetsbrev, og forbindelsen mellom Tromsø og Engerdal var i gang. Anne dro sørover samme sommer, og ryktene gikk, og spenningen var stor under bygdefesten i Åsvang, da byjenta entret lokalet. Det skulle vise seg at byjenta fra Tromsø kunne både rake og hesje, noe hun var vant med fra egen oppvekst. Det ble lettere for Gjermund og Anne å treffes da Anne begynte å jobbe på Arne Haukviks kontor, Skisporet, i Oslo. Gjermund og Anne giftet seg i 1969, her i Engerdal kirke, og hadde bryllupsfesten sin på Skjæringen Høyfjellshotell. Den samme sommeren i 69 bygde de hus på hjemstedet i Hylleråsen. De fikk sønnen Gard, og døtrene Mette og Ann-Kristin, som hadde en kjempefin barndom, der de fikk utfolde seg fritt, fikk lov til det de ville, og fikk de ikke det, da var mamma Anne streng og dum. Jeg går til en pappa, var ungenes respons. Gjermund var en veldig snill far, som satt med ungene i fanget og lærte dem å kjøre bil lenge før beina var lange nok til å nå ned til gasspedalen. Annes Fiat, som ble kalt Tyttebæra, ble brukt i all hemmelighet av ungene, opp og ned til skolebussen, noe Anne og Gjermund ikke visste noe om, som dro på arbeid til skifabrikken før skolen begynte, og kom hjem etter skoletid, og trodde ungene hele tiden hadde gått til og fra skolebussen. Gjennom hele barndommen bekreftet og roste Gjermund barna sine. Han var ikke redd av å skryte av ungene sine. Standarduttrykket hans var «gørbra». Når de var gørflinke, ja, da kunne de ikke bli bedre. Gjermund var sosial og interesserte seg hele tida for andre, og han fikk alle til å føle seg vel og spesielle. Han gledet seg på Annes og barnas vegne, og var en utrolig følelsesmann. Anne fikk alltid kaffe på senga, det samme fikk ungene. Gjermund serverte fantasifulle retter, like flott dandert om det så var på en tallerken, skjærefjøl eller stekefat. Formålet var viktigere enn form og fasade for Gjermund, som alltid gledet sine. Nå må dere ete, unger. Det skal et grisa lell. Senere, da barnebarna kom, Karianne, Stine, Hanne, Per Martin, Malin, Ariane og Sanne, satt Gjermund alltid klar om morgenen med fyr i peisen og ventet på barnebarna sine med saft, kjeks og is. Favoritten var likevel morfars, farfars ostesmørbrød med aromatkrydder. Når barnebarna kom på besøk, fikk de være med morfar, farfar i sauefjøset. Det var stor stas å få på seg lik fjøsdress som han, og hjelpe til. Gjermund fulgte godt med barnebarna, og var opptatt av hva de drev på med innen sport og aktiviteter i hverdagen. For barnebarna var det stor stas å få ringe og fortelle hvordan det hadde gått, og ofte kom telefonen til morfar, farfar fra målområdet. Han var utrolig glad i og stolt av dere barnebarna. Samlinger med familien på Lilleråsen var også høydepunkter. Gjermund og Anne la til rette for at ungene med familier fikk hytter og muligheter til å være sammen på setra. Setra har alltid betydd mye og vært viktig, og det var alltid klargjort og oppvarmet hytter som ventet. Gjermund fyret de opp og fylte vedkassene fulle før familien kom. Anne og Gjermund overtok også egget og drev fjøset, samtidig som de administrerte og drev Eggen skifabrikk i Engerdal. Før det hadde også Gjermund drevet med plateinnspillinger sammen med Dizzy Tunes.
med blant annet Engerdalsvalsen, der han sang om røde georginer i glaset, som ble en slager over hele landet. Gjennom alle år har Gjermund og Anne tatt imot busser med besøkende gjester, hjemme hos seg og i Engerdal. Her har de fått se en gedigen premiesamling og blitt kjent med bygda til skikongen. Gjermund har vært guide, og Anne har tatt imot gjester med kaker og kaffe i heimen, og gitt folk tilbakeblikk, bydd på seg sjøl og delt av sine verdier og livserfaringer, alltid med glimt i øyet og en god replikk, livsglede og humor. For Gjermund ba alltid om en klem fra kvinnfolka før de dro fra egga, som stilte seg opp og var som regel i flertall. Den snarrådige og livsglade Anne ville også markere avskjed med karfolka, og ba alltid om å få en klem, men da på begge sider, fra kara. Det var ikke rart folk valfarta til Engerdal, til Anne og Gjermund sitt rike. Opp gjennom året har de tatt imot over 70 000 besøkende og markedsført Engerdal på sin varme og levende måte. Som medmenneske og skiløper fikk han også stor respekt av sine konkurrenter. Gjermund var som eksempel den eneste som gratulerte den russiske langrennsløperen Vedenjin for sin andreplass, da publikum viste han ryggen og pep han ut på grunn av den politiske situasjonen. Gjermund så større på det og viste fair play-holdning. Mange år senere møttes de to gamle konkurrentene hjemme hos Vedenjin i Russland, der de plantet vennskapets tre. Gjermund og Anne var tradisjonsbundne. Samlinger med familien i jula og påsken var årlige høydepunkter. Inkluderende og imøtekommende. Svigerbarna, Halvor, Kjersti og Kenneth følte seg som en del av familien fra første sekund. Gjermund var stolt av å komme fra Engerdal. Han var fryktelig glad i bygda si og folket her. En gang Engerdøl, alltid Engerdøl, som han alltid sa. Her har han lagt igjen mye av seg sjøl for både folket og utviklingen, og betydde utrolig mye for identiteten og kulturen i kommunen sin. Gjermund likte godt å være i Tromsø, og det første han ville der, var å komme ut på havet og fiske med svigerfar, Agnar og svogerne. Svigermor Dagmars flybårne fiskekaker var høyt verdsatt. Engersjøen lå nok likevel hjertet nærmest, og sammen med bestekompisen Jon Heggerise la de ut mange nett. Fersk sik og Gunnløgs rømmegrøt var det beste han visste. Etter kort tids sykeleie døde Gjermund på Sykehuset Innlandet, Elverum, mandag 6. mai, 77 år gammel. Der han var samlet med sine aller nærmeste. Han vil bli høyt savnet, noe barnebarnet Ariane uttrykte på bursdagen sin for noen dager siden, som sitt eneste ønske, å få tilbake morfar. Anne, vær så god. Kjære gubben min. I går kom du endelig tilbake til ditt kjære Engerdal. Du var ikke alene på din siste reis. Vi var mange som fulgte etter deg. Og Engersjøen tok så vakkert imot deg. Den lå der helt blikkstille og blank. Vi hadde jo håpet på at dette her skulle gå bra, at sykdommen skulle du klare å overvinne. Men så gikk det ikke. Men jeg er så takknemlig for at du slapp å ligge og ha det vondt.
Og på sykehuset i Elverum var de så gode og snille mot deg, og det sa du hele tiden. Til sommeren så skulle vi ha feiret gullbryllup, 50 år. Men det blir det jo ikke sånn i år. Men jeg har så mange gode minner å tenke på, tilbake på. Vi var heldige. Vi fikk 3 kjekke barn, 7 unike barnebarn, og han var så utrolig glad og stolt av barnebarna sine. Du hadde så mye omsorg for oss alle og ville det beste for oss. Meg skjemte du bort, som presten sa, med kaffe på senga hver morgen. Og når våren kom, da var det vedskogen. Ungene skulle jo ha ved til både hytter og hus, og det skulle han ordne med. Han likte å holde på med ved. Jeg sa han hadde fått vedsjuka. Så vi har ved i mange, mange år fremover. Du hadde alltid en god replikk. På lur og på sykehuset, der klarte du å få opp humør og latter hos oss. Du fortalte om et skirenn han hadde gått, og han brakk staven der. Og sa vi, hvordan gikk det til? Jeg brakk den selv, for jeg gikk nå så inn i granskauen dårlig. Og så lo han godt. Skikameratene betydde veldig mye for gubben. Han ringte titt og ofte for å høre bare stemmen dem, som han sa, og hvordan de hadde det. Odd tror jeg fikk telefon nesten hver dag. Han fikk også være med på mange skiarrangementer, både i innland og utland, og det satt en stor pris på. Det siste skiarrangementet det var i Holmenkollen nå i mars, og det var stor stas å få komme tilbake til Holmenkollen. Jeg har så mange, mange gode minner sammen med han, som jeg skal bevare godt i hjertet mitt. Jeg vil alltid være glad i deg. Sov godt, kjære du. Betyr jo alt for meg.
ikke verdt. Jeg går her med deg, så ble jeg din, min næreste nære, og der skulle jeg bli, for der ville jeg være. Se på oss to, vi sto der på tross, og vi levde det livet som ventet, ventet på oss. Fordi jeg elsket deg sånn som du var, og jeg ville gi deg alt jeg kunne. Du lot meg få bære deg når du var svak. Du betydde alt for meg. Ja, jeg elsker deg sånn som du er, og jeg vil gi deg alt jeg har. Og minnene bærer meg når jeg er svak. Du betyr rett. For du er jo ved meg, du betyr jo alt for meg. Kjære pappa, vi har så lyst til å takke deg for alt du var for oss, og alt du har betydd for oss. Takk for fine barndomsår med turer på setere, lek og moro. I ungdomsåra var huset hjemme på Lerheim et naturlig samlingsstelle for alle ungdommer i grenda. Og ofte hadde vi venner på overnatting. Når du, pappa, sto opp om morgenen, så telte du bare av mange skopar det var i gangen, for å finne ut av mange som skulle få kaffe på senga. Etter hvert som vi flytta ut, var det bestandig koselig å komme hjemme på besøk. Og da sto du klar med betasuppa di. Så kom barnebarna, og du visste ikke alt godt du kunne gjøre for dem. Å være med i fjøset, dra på fisketurer og skuterturer var stor stas. De var uendelig glad i deg, dem også. Den siste uka på sykehuset tar vi med oss som et fint minne. Du var i kjempeform, fortalte historier fra gamle dager. Du lo like godt som oss til alle røverhistoriene dine, og du sang. Når du til slutt bare sov, så var det vi som sang for deg. Takk for alt du var for oss, pappa. Skal hilse fra fjellet. Jeg kommer med bud. Det lyste så herlig der inne. På floene vogga myrduna brud, mens viddene lekte så linne. Det let i hver busk, det var slikt et kor, og sang til mitt øre seg søkte. Og rypa, min elskede, møtte mitt spor, hvor sti langs med bekken seg krøkte.
Det glittret i stryket, det blinket i vak, og gleden i brystet mitt bruste. Over ørbete botten storfisken rak, mens fjellbrisen vasskorpa kruste. Værhardt sto fjellbjørka, vindvridd og låg, mens nevra trivelig smilte. Og under dens løvheng med glede jeg så at villreinen stille seg kvilte. Skal hilse fra fjellet, det evige land, hvor moskus og jerven har bolig. Min lengsel dit inn er blitt som en brann, kun der får jeg fred og blir rolig. Skal vi fortsette å lese fra hilsen fra nærmeste familie også? Takk for alle gode minner, kjære bror og svoger. Fra Jorunn og Ola, Jo og Gunnveig, hvil i fred. Kjære svigerbror og onkel, takk for alle gode minner. En siste hilsen fra Odd Harald med familie, Bjørn med familie, Inger Lise med familie. Kjære onkel, takk for alle gode minner. Fra Sverre, Kirsten, Jorolf, Per Ole, Marit Synnøve, Arnfinn, Dorte Synnøve, Gjertrud, Marte med familie.
Så gir jeg ordet til ordfører Lars-Erik Hylvang. Vær så god. I dag tar vi avsked med vår gode, kjære sambygding Gjermund Eggen. I 1966 følte alle i kommunen med på VM. Gjermund satte krona på verket med sine 3 gullmedaljer. Da ble Engerdal et steile på kartet for alle idretts- og samfunnsinteresserte mennesker, og det har holdt seg slik. Rundt 70 000 har Gjermund og Anne hatt hjemme hos seg opp gjennom åra. Og alle disse har rest hjemme som venner til Engerdalen. Gjermund gjorde Engerdalen til et resemål og et feriemål for så veldig mange. Han la heller aldri skjul på at dette ikke hadde vært mulig uten Anne. Det tok ikke lang tid etter VM før en Pauli Oppgård, nabo og den gang ordfører, til Gjermund og Anne, så mulighetene. Et enstemmig kommunestyre utnevnte dem til Engerdals ambassadører med årslønner på 12 000 kroner i 1967. Og pressa fastslo at dette var steget fra amatøridrett til profesjonell idrettselite i Norge. Engerdals skifabrikk ble etablert i 1969 og produserte ski fram til 1983. En av kommunens største arbeidsplasser med 24 ansatte på det meste. Og han produserte i takpåret 76 28 000 skipar. Det er ingen som bør angre på det tiltaket. Det var et spenstig og uredd forsøk på å skape industriarbeidsplasser i et område som historisk sett har levert ut alt for mye råstoff til sentralt beliggende bedrifter. Tilbake står også viktig kunnskap om ski og skikultur som andre senere har nyttet av. Det aller største jeg har gjort i min skikarriere er å ha vært med på å starte den fabrikken, sa Gjermund selv. Gjermund var glad i hjembygda si, og vi var glad i han. I 1990 ble det åpnet en egen utstilling om Gjermund i kommunehuset Enger. En utstilling som står ennå. I 1995 fikk en Gjermund Engerdal kommunes kulturpris. Gjermund fikk sin egen statue i 2006. Den ble avduket under Engerdalsdagen til fylkesmann Sigbjørn Jonsen. Og står da rett utenfor kommunehuset her, på andre siden av veien fra kirka vi er i dag. Rundt 10 000 overvar avdukingen. I 2005 donerte Gjermund premiesamlingen sitt til kommunen, og utstillingen ble åpnet under kommunens 100-årsjubileum i 2011 til stortingspresident Dag Terje Andersen. Det var mye att og frem, og ulike alternativer ble lansert om henne samlingen skulle være, men til slutt så ble den plassert i kommunestyresalen. Og Gjermund, han var klar på det hele tiden. Jeg synes premien tilhører Engerdalen. Det er her jeg hører hjemme. Det er det hemmelige miljøet som har formet meg som skiløper og menneske, sa Gjermund. Engerdal kommune hadde glede til å få feire Jo og Gjermunds 75-årsdag i 2016, som samtidig også markerte 50-årsjubileumet etter VM i 66. Hele bygda og mange av Gjermund og Jo sine venner deltok, og hele Engerdalshallen var full. Han Gjermund la ned en betydelig innsats innenfor lag- og foreningslivet i kommunen, og spesielt Engerdal Sportsklubb. Gjermund Eggens pokalløp og Eggen-medaljen er ærefulle premier å få. Når Gjermund har stått opp og ment noe, har det som oftest vært som talsperson på vegne til Engerdalen, og bygder som Engerdalen. Han sto opp for bygda si, spesielt i rovdyrpolitikken.
Gjermund var en stor forsvarer til Engerdalen. Gjermund var kommunestyrerepresentant for Venstre i perioden 1976-79. I tillegg hadde han politiske verv i kulturutvalget fram til 1995. Han var en aktiv støttespiller for samlingslista i Engerdalen hele veien. Han Gjermund var gjennomført ekte. Han var hel ved. Gjermund sa ja til alle. Han var en veldig ydmyk person. Han ville ikke ligge noen til bry. Han var veldig opptatt av at han ikke skulle oppfattes som brysom, og han var lik åt alle. Når en engerdøl er utavbygd og forteller at den er fra Engerdalen, så har alle hørt om en Gjermund. Han har vært et symbol for hele kommunen, og han gjorde Engerdalen kjent. Jeg har aldri kunnet tenke meg å flytte fra Engerdalen. Her finnes alt jeg glad i, og alt som viktig for meg, sa han Gjermund. På vegne til innbyggere i Engerdal kommune takker vi Gjermund Eggen for det han har utrettet for oss alle, til fellesskapets beste. I ærbødighet og takknemlighet lyser vi fred over Gjermund Eggen sitt minne. I takknemlighet fra Engerdal kommune. Hvil i fred. Da skipresident, president i Norges Skiforbund, Erik Røste, vær så god. Kjære Anne, familie, sambygdinger, skivenner. Ved Gjermund Eggens bortgang har norsk skisport mistet en av sine aller største og mest folkekjære skiløpere gjennom tidene. Det er derfor med vemod og ydmykhet jeg står her på vegne av Norges Skiforbund for å si noen siste ord om Gjermund. For det er virkelig en folkekjær skiløper som har lagt ut på sin siste langtur. Ingen norsk idrettsutøver oppnår å bli en så stor stjerne i fjernsynets ferske tidsalder som da Gjermund i 1966 vant 3 VM-guld i Oslo. Hele nasjonen så langrenn direkte da NRK-kameraet viste snøtunge graner på gratishaugen, og alle ventet på Gjermund i Holmenkollen. Vi husker alle de legendariske ordene fra Jarle Høysæter. Og så fort som det sekundene går da, enda ingen Gjermund å se. Nå må du komme, Gjermund, og bevare meg vel så spennende. Og Gjermund kom. Gjermund kom tidsnok, vant 3 gull. 3 VM-gull på hjemmebane, etter 4 VM på rad uten en eneste norsk gullmedalje. Gjermund ble folkeeie og fikk livet sitt varig forandret. Det var en egen glans rundt de beste skiløperne fra 60-årene. Gjermund, Harald, Ola Odd, for å nevne stafettlaget fra 66, og alle de andre, hvorav flere er til stede her i dag. De tilhørte den gamle tida med tømmerhogst om grunntrening og moderne heltidsskiløping om vinteren. De gikk på det meste over 60 skirenn på en vinter. Men i motsetning til dagens helter, som knapt konkurrerer i Norge, reiste Gjermund og Co. landet rundt til mer eller mindre viktige skirenn. Gjermund kunne oppleves live i det meste av Norge. Nordmenn følte at de kjente 60-tallets helter. Det var nok en viktig årsak til populariteten. Som få andre idrettsutøvere ble Gjermund et symbol på en tid, 1960-årene, og et mesterskap. VM i Oslo i 66, der bilder fra fjernsynets barndom fortsatt gleder
skiglade nordmenn. Gjermund ble et symbol på elegant skiteknikk i svart-hvitt TV med treski og bambusstaver. Med VM-gullene opplevde nok Gjermund guttedrømmen. Akkurat som forbildet sitt, Hallgeir Brenden, vant han internasjonalt gull i Nordmarka, på hjemmebane. Det er noe helt spesielt. Men han opplevde nok også at drømmen hadde en bakside, og at berømmelsen i skinasjonen Norge var krevende. Gjermund var, som jeg har hørt flere sagt tidligere, et ja-menneske. Han stilte opp for de fleste som ønsket seg en bit av VM-kongen. Det var ikke bare lett å få stilt så enorme forventninger til seg som Gjermund fikk i midten av 20-årsalderen. Som forbilde fikk Gjermund betydning for 10.000-vis av unge i 1960-årene da barneskiløping ble tillatt for begge kjønn. Langrennssporten seilte i medgang, mye takket være Gjermund og andre løpere som kastet glans over denne tidsperioden. Gjermund ga alltid av seg selv. Og som jeg har hørt, så har Gjermund fått mange, naturlig nok mange utmerkelser for sine prestasjoner. Ble tildelt Aftenpostens gullmedalje og Olavsstatuetten i 66, Holmenkollmedaljen to år senere, og i 1976 så fikk han Norges Skiforbunds gullmedalje. Selv om det aldri var noe tvil om at det var Hylleråsen og Engerdalen Gjermund hørte hjemme, var han på mange besøk på skirenn rundt omkring i hele Norge og i utlandet. Og jeg hadde selv mange hyggelige opplevelser med Gjermund, sist under årets Holmenkollrenn. Som alltid så slo vi av en prat. Selv om det var noen år imellom oss, så følte jeg oppriktig en kameratslig tone. Alltid like hyggelig å møte Gjermund. Engasjert og oppdatert. Og det er vel ikke en overdrivelse når jeg sier at i år så analyserte vi femmila fra VM i Seefeld. Den store prestasjonen til Hans Christer Holund og hvordan han har løst det løpet, det var Gjermund opptatt av. Som vanlig, full kontroll. Det var mye å mimre om fra Seefeld. I forbindelse med årets Holmenkollrenn var Gjermund gjest hos gutta på tur da de lagde et program om den gamle femmila. Gjermund var i godt humør og trivdes der han vant sine tre VM-gull i 66. Den dagen de filmet, gikk Gjermund sine siste meter på ski. Filmet av kameraer, smilende og med typisk gutteaktig latter. Akkurat slik vi kjenner Gjermund. Det var noe symbolsk, eller er noe symbolsk over det. Men gullmedaljer, tilstedeværelse i Norge og mye TV-tid er ikke nok alene til å være en folkehelt i flere tiår. Det er til syvende og sist hvem du virkelig er som avgjør. Gjermund hadde lune kommentarer, et vinnende vesen og en dialekt som vant nordmenns hjerter. Slik blir du folkehelt. På vegne av Norges Skiforbund, Hedmark Skikrets, og hele Ski-Norge lyser jeg fred over Gjermund Eggens minne. En engerdøl som aldri vil bli glemt så lenge nordmenn går langrenn. Takk for alle gode minner, Norges Skiforbund. Takk for alle gode minner, Anders og Jonas Dokkeberg Kreken. Takk for godt vennskap, vi savner deg, Gjermund. I ærbødighet fra Gunnlaug og Jon med familie.
Takk for mange gode minner. En siste hilsen fra Else Torun, Tove og Svein. En siste hilsen fra Østlendingen. En siste hilsen og takk, Skiforeningen. Til vår æresmedlem Gjermund, du var en flipp av det norske flagget. Takk. Siv og Jon S., Norsk Fansmannsforening. Takk for alt du har betydd for norsk idrett. Hvil i fred. Norges idrettsforbund og olympiske og paralympiske komité. Takk for alle gode minner du har gitt oss. Hvil i fred, kjære Gjermund. Fra Torbjørg, Arild, Per Gunnar og Grete med familie. Takk for alle store skiøyeblikk. Hedmark Skikrets. Takk for mange gode minner, Gjermund. Fra Ingunn og Jan Erik, Paula og Jan, Annie og Jon, Vigdis og Dag. En siste hilsen fra Jan, Alfred, Elinor, Solgunn med familie. Takk for alle gode minner fra Gjermund og Ragnhild, Arnold og Gerd Marit med familie. Takk Gjermund, takk for alt. Engdahl Sau for hjelteavslag. En siste hilsen fra Geir Kari og Egil Rolf, Per Gjermund, Arvid og Tormod. Takk for alle gode minner, Gjermund, fra søskenbarna Ingrid, Marit, Jorunn, Ingjerd, Jale og Jon Magne med familie.
Takk for bare gode minner på fotballbanen. Kjell Borge, Knut, Evald, Henry, Steinar, Jarle og Sæmund. Takk for alle gode minner. Fra Solhaug, Ingrid, Einar, Knut, Mai Inger, Erling og Margrethe med familie. Takk for at du stilte opp for oss. Minnene du skal leve videre i våre hjerter. Norske veteraner, aktivitet og idrettsgruppe. Takk for alle gode minner fra skiveteranene. Takk for inspirasjon og gode minner. En siste hilsen fra Inge og Jan. Takk for din innsats for skisporten. En siste hilsen fra kultur- og likestillingsminister Trine Skei Grande. En siste hilsen fra Hopp Trøndelag, fra Toralf, Torgeir, Hans Olav og Bjørn. En siste hilsen fra samlingslista i England. Takk for godt naboskap, kvil i fred, Gjermund. Fra Gjøran Helene med familie og Gudrid med familie. Fra Martin, Geir, Bjarne og Ellen med familie, kvil i fred. Takk, Gjermund. Du vil alltid være en bauta i Engelhardt Sportsklubb historie. Takk for godt vennskap, Gjermund. Fra Maje og Terje, Birte og Lars Grini. En siste hilsen fra fylkesmannen i Innlandet. Gjermund, du var en verdensmester også i livet ditt. Takk for gode minner, Benke Myhre. Takk for alle gode minner, kjære Gjermund, og for et godt naboskap. Fra oss på Søberg, vi vil samle deg. En siste hilsen fra Gro, Kari og Odd Magnar med familie.
Takk for alt, Gjermund. Fra Kari og Kristine. Så kommet veldig mange blomster med sløyfer og hilsener til familien som i samfunnshuset. Der det cirka i underkant av 300 som følger med. Jølstad har gjort i stand en fin sal der med stoler og storskjerm og pynta opp med blomster som blir tatt ned til grava etterpå fra samfunnshuset. Gjermund, vi lyser fred over ditt minne. Gud gir trøst til alle som vender seg til ham. Derfor vil vi hellige denne stunden ved Guds ord og bønn. Hellige Gud, himmelske Far, du råder over liv og død. Når vi nå skilles fra en av våre kjære, da styrk oss i troen, så vi også ved graven kan håpe på deg. Herre Jesus Kristus, du trofaste frelser som gikk gjennom død og grav for oss, bli hos oss i vår siste nød. Du som oppstandelsen og livet, vekk oss opp til evig liv. Du som din menighets frelser og Herre, gi oss en gang å samles med deg og alle dine i din fars hus. Hellige ånd, du høyeste trøster i liv og død, fyll alle sørgende hjerter med din guddommelige trøst. Fri oss fra åndelig død, dra alle til deg og gi oss å ha vår skatt i himmelen. Amen. Gjermund var en klok mann, og jeg skal lese noen visdomsord. Alt har sin faste tid. Alt som skjer under himmelen har sin tid. En tid til å fødes, en til å dø. En tid til å plante, en til å rykke opp. En tid til å gråte, en til å le. En tid til å sørge. En til å danse, en tid til å lete, en til å miste. Alt skapte han vakkert i sin tid. Også evigheten har han lagt i menneskenes hjerter. Jeg skjønte at alt det Gud gjør varer til evig tid. Ingen kan legge noe til, og ingen kan trekke noe fra. Også et ord om at døden er ikke det siste. Langt ifra det siste. For ingen av oss lever for seg selv, og ingen dør for seg selv. Om vi lever, så lever vi for Herren. Og om vi dør, så dør vi for Herren. Enten vi da lever eller dør, hører vi Herren til. Derfor døde Kristus og ble levende igjen. For at han skulle være Herre over både levende og døde. Og til slutt, la ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud, tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg sagt dere det. For jeg går for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg har gått bort og har gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg. Så dere skal være der jeg er.
Og dit jeg går, vet dere veien. Thomas sier til han, Herre, vi vet ikke hvor du går hen. Hvordan kan vi da vite veien? Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Slik lyder Herrens ord. Vær så god, Anne. Det er vennskap kan oppstå ved så forskjellige anledninger. Noe skjer veldig fort. Og jeg vil for alltid være takknemlig for at Pauli oppgår igjen. Denne andre fremragende Engerdølen tok meg med første gangen, Anne, til deg og Gjermund for å besøke dere. Det har vært en glede, og det er allerede veldig mange år siden. Og da dere ga meg denne tilliten at jeg skulle få lov å være med på å ta farvel med Gjermund her i denne vakre lille kirken i Engerdal, så jeg for meg det bildet som vi alle ser. For den gangen foran TV-apparatene så sa vi alle i kor med Jarle Høysæter, kommer du, Gjermund? Kommer du snart? Og da var det bare én sang som jeg følte jeg kunne synge. Jeg snører min sekk, jeg spenner mine ski. Nå lyser det så fagert i heien. Fra ovnskroken vekk, så glad og så fri. Mot store hvite skogen tar jeg veien. I fykende feir jeg baner meg en vei blant vinterkledde stubber og steiner. Den susende vind meg stryker om kinn, og snøen drysser ned fra lave greiner. De vinger på fot gir liv og lyst og mot. Nå stevner jeg mot høyeste tinden. Alt tungt og alt trått, alt smålig og grått. Det stryker og det fyker vekk med vinden. Og når jeg ser opp, da skuer jeg fra topp den lyse dal med skoglier blandet. Da banker mitt bryst av jublende lyst. Jeg elsker, ja, jeg elsker dette landet. Og kjære Gjermund Eggen, dette landet. Ja, snøen har dryssa ned den, helt til dere kom med Gjermund. Det er akkurat som naturen og skaperverket har vært med og forlenget vinteren helt fram til denne dagen. Peters fiskefangst. En gang sto Jesus ved Genesaretsjøen, og folk trengte seg om han for å høre Guds ord. Da fikk han se to båter som lå ved stranden. Fiskerne var gått ut av dem og holdt på å skylle garnene. Jesus steg opp i en av båtene, den som tilhørte Peter, og ba han legge litt ut fra land. Så satte han seg og underviste folkemengden fra båten. Da han var ferdig med å tale, sa han til Peter, «Legg ut på dypet og kast noten til fangst!» «Mester», svarte Peter, «vi har strevd hele natten og ingenting fått, men på ditt ord vil jeg kaste noten.»
Så gjorde de det og fikk så mye fisk at noten holdt på å revne. De ga tegn til kameraten i den andre båten at de skulle komme og ta i med dem, og da de kom, fylte de begge båtene, så de var nær ved å synke. Da Peter så det, kastet han seg ned for Jesu føtter og sa, «Gå fra meg, Herre, for jeg en syndig mann.» For han og alle som var med han var slått av undring over den fangsten de hadde fått, og likedan var det med Zebedeus-sønnene Jakob og Johannes, som fisket sammen med Peter. Men Jesus sa til Peter, «Vær ikke redd! Fra nå av skal du fange mennesker.» Så rodde de båtene i land, forlot alt og fulgte ham. Ja, det kunne nesten være historien om Gjermund. For Gjermund var glad i å fiske, enten det var i Engersjøen, på havet utenfor Tromsø, eller i Rødalen, innenfor Lilleråsen, der de hadde hytte. Gjermund hadde også mye felles med fiskeren og disiplen Peter. Begge to var fulle av entusiasme, engasjement og lojalitet. Det var alltid ja fra begge to. Impulsive og positive. Og begge var kjappe i replikkene sine. Både Gjermund og Peter visste hvor de kom fra. De visste om sin identitet, tilhørighet, sitt opphav, sin tro. Som dere hørte i teksten, så sier Peter, «På ditt ord vil jeg kaste noten.» Og Gjermund, som vi har hørt, med kjærligheten til bygda, til familien, til slekt og venner, skikamerater, til hele det norske folk, med det norske flagget på brystet, gir jeg alt, var Gjermunds holdning. Flagget, korset og troen er symbolet på vår historie, kultur, våre verdier. Din kjærlighet til folket og landet, familien, slekta og livet. Når ordet og flagget, det norske flagg, blir agnet og åta. Ja, vi elsker dette landet som du har gitt oss. Ja, når kjærligheten og takknemligheten blir motivasjonen og utgangspunktet for å kaste redskapen på dypet, ja, da blir det fangst. Da blir vi brukt slik Gud har tenkt å bruke oss. Da tåler vi alt. Ikke tenk på å bekymre over hvordan det skal gå, men med flagget og troen og identiteten og hjertet dit du hører hjemme, da kan du nå det, nå alt. Også ditt redskap. Det er jo ikke alle her som er skiløpere. De har andre kvaliteter og egenskaper. Også ditt redskap tåler å møte dypet, tåler å bli brukt, for du vet hvor du kommer ifra, hvem du er og hvor du står i livet. Det å finne seg selv, som du sa, Erik Røste, så fint. Det å finne seg selv, se inn i seg selv, det er det viktigste i livet. Det er her jeg står. Dette er den jeg er. Når du vet det, kan du takle enhver omstendighet som dukker opp. Du er glad for at du er deg, samme hva andre mennesker måtte si. Det viktigste er å finne det gode i seg selv. Og er du i harmoni med deg selv, din tanker, kropp og sjel, hva mer skal da til? Da finnes det ikke noe som ikke kan overvinnes. Vi har alle fått den samme kjærlighet fra Gud. Den samme kraft og styrke til å bruke det vi har fått av tanker, fornuft, visdom, vilje, evnen til å elske og tilgi. Og Gjermund, han visste hvor han kom fra og hvem han var. Og det samme var Peter. Og han sier det, og det blir sagt videre, jeg skammer meg ikke over evangeliet, jeg skammer meg ikke over hvor jeg kommer fra. Det er en kraftig styrke for hver den som tror.
Om to dager det 17. mai. Da skal vi bære flaggene alle sammen. Da skal vi takke Gud, og vi skal takke Gjermund og familien og alt det han stod for. Og vi skal takke for din sanne identitet, din rolle i livet og ditt potensial og begrensninger. Og når du først klar over sine muligheter og begrensninger, da har vi noe å arbeide med slik at vi kan vokse. Du fikk din identitet av den ene som ga deg livet. Du er kjent, led etter sporet og hold deg på den. Ære være Faderen og Sønnen som var, er og blir en sann Gud fra nå og til evig tid. Da leser vi sammen Fader vår. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig, la ditt rike komme, la din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, forlat oss vår skyld, så vi også forlater våre skyldere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vi reiser oss opp og synger Deilig er jorden. Se den nye dagen din som en gave. Kjenn en varm og vårlig vind
inn fra havet. La livet låne deg i denne myke timen. Kom. Skal vi bære båra ut på kirkegården hvor Gjermund skal ligge. Og vi vil få med de som fra samfunnshuset etter hvert også. Og familien ber vennligst om at det ikke blir gitt kondolanser ved grava. Vi skal samles på idrettshallen i Engerdalssetra, ca. 6-7 kilometer nord for bygda her ved skolen. Der blir det minnesamvær, og der alle velkomne. Familien ønsker at alle velkomne dit. Da ber jeg dere som skal bære Gjermund, komme fram til båra. Vær så god.
må jeg ta det med ro. Skal vi sette på den sløyfa som datta? Hvor den datt? Var det den? Den her? Jag kom här med blomster där. Bara trekke närmare. Da skal vi synge først to vers av Fager kveldsol smiler. Det står i programmet. Faderens, Sønnens og den hellige ånds navn. Av jord du kommet. Til jord skal du bli. Og av jorden skal du igjen oppstå. Kjærligheten utholder alt.
tror alt, håper alt og tåler alt. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfte sitt åsyn på deg. Og gi deg fred. Så synger vi de to neste versene. Ingen kveld kan være.